på at bare for få måneder siden så var det en enorm folkefest her i Holmenkollen med fantastisk norske sportsresultater, og vi i Sponslink, vi var en viktig samarbeidspartner til at opplevelsen ble så stor. VIP-teltet i Holmenkollen under ski-VM, det er vel det største VIP-teltet som noensinne har vært på et idrettsarrangement i Norge. Her hadde vi fantastiske matopplevelser, stor gastronomi, besøk av verdensmestre og olympiske mestre, og vi har fått bare positive tilbakemeldinger fra kundene våre på denne opplevelsen her. De største kundene våre, de spurte om skreddersøm og spesialtilpasset opplegg. Det hadde vi her. Vi hadde opplegg for rundt 10 000 gjester som ikke var i VIP-teltene våre, men som hadde egne tilpasset opplegg under skivet. Sponslink, vi gir oss ikke med ski-VM i Holmenkollen. Allerede neste år skal vi oppleve 250 meters hopp under VM i skiflyging i Vikersund. Samme året, 2012, skal vi til Ruhpolding i Tyskland, Bayern, og oppleve verdensmesterskap i skiskytting, der Ole Einar Bjørndalen, Tarjei Bø, Emil Egner Svendsen og de andre skal forsvare norsk ære. 2013 skal vi til Val di Fiemme i Italia, det er det neste nordiske VM. Og samme året er det da skiskytte-VM i Novo Mesto. Og 2014 kommer OL Sochi, Russland, som et spennende eksotisk reisemål, og etter det så kommer det bare reisemål på reisemål, og vi i Sponslink vil ha med dere som kunde på de arrangementene.